Hei, jeg heter Arnt Måse, og jeg jobber på Institutt for medier og kommunikasjon. Og siden 2010 så har jeg forsket på musikkstrømming, før det var et offisielt ord som heter strømmetjenester i Norge, men som nå de fleste vet hva Spotify, Wimp, Tidal, den type ting. Jeg har akkurat fått penger til nye 4 år med forskning på både musikkstrømming, video, TV og bokstrømming. Og jeg gleder meg til å komme og prate kort for dere om hvordan vi bruker strømtjenester og hva algoritmer og store begivenheter betyr for hvordan du og jeg hører på musikk. Så vi ses på torsdag den 2. februar.